Lørdag arrangerer dyrevernorganisasjonen NOAH sitt årlige fakkeltog mot pels. I fjor samlet organisasjonen 6000 mennesker over hele landet. NOAH har også trommet sammen et stort kjendislag av støttespillere, 150 totalt. Sentralt for fakkeltoget i år står krav om at regjeringen må avvikle pelsdyroppdrett helt her i landet. Jostein Pedersen og Siri Martinsen, velkommen. Jostein Pedersen, du er en av disse 150 kjendisene. Hvorfor har du engasjert deg i denne saken? Nei, jeg har jo alltid vært interessert i dyrevern generelt, men det er klart, nå er det jo årstiden for pels, og det er jo spennende tider i Norge, for vi står vel, for vi håper på terskelen til at pelsdyroppdrett blir forbudt. Hvorfor er det nødvendig fra ditt synspunkt? Altså, det er jo 12 000 år siden steinalderen, og det har vel skjedd noe siden da. Altså, pels er uverdig, det er vulgært, og ikke minst så er det veldig dårlig dyrevern. Så jeg tror vel at det er de tre stikkordene som jeg brenner for i hvert fall. Du har bodd lenge i Storbritannia hvor dette ikke er lov. Det er bevis på at man kan klare seg uten. Ja, visst. Hva er galt med Gore-Tex og allværsjakke? Det holder på varmen det også. Siri Martinsen, sentralt i år står krav om en avvikling av pelsdyroppdrett i Norge. Hvorfor må vi gå så drastisk til verks nå? Ja, det er jo ikke drastisk, for vi har jo forbud i mange land som vi ønsker å sammenligne oss med, og Veterinærforeningen i Norge ønsker jo et forbud også, i likhet med opinionen. Så det dreier seg jo om dyr med behov for å vandre over store avstander, for rekke adferdsbehov, sosiale behov, og det får de ikke mulighet til i disse kvadratmeter store nettingburene. Det er det som er kjernen, at vi har en driftsform hvor dyrene er totalt frarøvet all mulighet å være dyr, og kun for et luksusprodukt. Og nå er vi kommet til en situasjon hvor Stortinget har lovet, de ga næringen en frist på 10 år for at dyrene skulle få det bedre i dyrevelferdsmeldingen for 10 år siden, og i 2012 så skulle Stortinget revurdere pelsdyroppdrett og eventuelt avvikle. Vi har også en landbruksmelding på trappene nå i slutten av november, hvor jeg vet at regjeringen diskuterer blant annet pelsdyroppdrett ganske intenst, for det er jo et flertall i regjeringen for en avvikling. Så vi står altså foran et skjebneår for pelsdyrene, og vi er nødt til å kunne ha den samme gode etiske utviklingen her i Norge, som vi ser i en rekke andre land når det gjelder dyrevelferd, og det betyr avvikling av å holde rev og mink i trange bur. Og derfor er det også så viktig at folk viser sitt engasjement og møter opp på Youngstorget klokka 17 på lørdag, og ellers i alle andre byer som man kan stille opp i. De fleste av oss spiser jo kjøtt, og vi spiser fugl, og dette er ofte dyr som også holdes i trange bur over lang tid. Hvorfor er det greiere enn pelsoppdrett, for eksempel? Ja. Nei, for noe, så vi arbeider jo på veldig mange områder, og det er klart at høner i bur og kyllinger som knekker beina fordi de vokser for fort, det er store problemer innenfor mye annet husdyrhold også. Men det spesielle med pelsdyr er jo at befolkningen flest nå har innsett at dette er så unødig. Så i tillegg til den ekstreme lidelsen som dyrene utsettes for, så er det kun for jåleri og forfengelighet, og det er omtrent ingen som vil ha det. Og det er jo sånn i et demokrati at når man innser at det er noe man ikke vil ha, noe man ikke lenger etisk kan stå inne for, ja, så er det faktisk flertallet som burde bestemme at det avvikler vi. Og det er det politikerne nå må høre på, og følge opinionen på dette punktet. Hvis det nå er et flertall, hva ønsker du å oppnå med lørdagens fakkeltog? Vi ønsker å manifestere dette flertallet. Det er jo faktisk 60% av Norges befolkning som har sagt at de ønsker et forbud mot pelsdyroppdrett. Og fakkeltoget er en manifestasjon av at folk faktisk er villige til å gå ut i gatene og protestere helt til pelsdyroppdrett blir forbudt. Så det er en illustrasjon av det enorme engasjementet for dyrene som man ser i denne saken. Jostein Pedersen, ser vi deg i Oslos gater på lørdag? Ja, både med fakkel i hånd, og så må vi vel holde en liten appell foran Stortinget. Hva er det viktigste du skal si da? Nei, det er jo det vi har pratet om her, altså. Men jeg tror jeg vil, det kommer an på hvor kaldt det blir, så tror vi at jeg vil at vi må slå et slag for dyrene, at nok er nok. Takk for at dere kom til Morgenen.